Hei, hei. Du, jeg rydde bilen her. Nei, det var noen som har kjøpt noe skit. Trebit? Hvorfor har du kjøpt trebit? Nei, vet du hva? Det tror jeg må være bare feil. Jeg har jo allergisk med det. Jeg har jo fått alltid hatt allergi med det. Nei, du vet. Nordsjø har jeg ikke allergi med. Jeg elsker Nordsjø. Nei. Du vet at jeg elsker Nordsjø, men jeg har fått så allergi med det her, så jeg må bare hive det. Jalalalala, I love Nordsjø. Yes, yes. I do, I do, I do, I do, I love Nordsjø.